Hei, så bra at du har lyst til å konfirmere deg i kirka. Men hva betyr egentlig det, og hva betyr det for deg? Konfirmasjon er ikke en graduation party hvor vi feirer at vi er blitt ferdig i kirka. Men det markerer begynnelsen på et fullverdig kristenliv. Vi sier at konfirmasjon er ett av tre sakramenter som innvier oss i kristenlivet. Noen tenker kanskje at konfirmasjon er der vi bekrefter den troen vi ble døpt inn i, da vi kanskje ikke selv kunne svare, men foreldrene våre svarte for vår tro. Men en annen måte å tenke på, som jeg synes er mer spennende, er at Gud bekrefter hva han gjorde i dåpen. Også på ny gir han oss alle de gavene vi trenger for å utruste oss som kristne. Så for å svare på hva som er poenget med å bli konfirmert, kan du kanskje tenke deg om hva er poenget med å være en kristen? Hva er det du lengter etter i Gud? Hva er det Gud lengter etter i deg? Da vil jeg sitere to av våre siste paver. Først pave Benedikt, hans budskap til ungdom. Kjære unge, lykken du søker, lykken du har en rett til å nyte, har et navn og et ansikt. Det er Jesus fra Nazaret, skjult i Eukaristien. Hvis vi slipper Kristus inn i våre liv, mister vi ingenting. Ingenting, absolutt ingenting av det som gjør livet fritt, vakkert og storartet. Nei, bare i hans vennskap er det store potensialet i menneskelig eksistens virkelig åpenbart. Bare i hans vennskap opplever vi skjønnhet og frihet. Det er bare han som gir livets fylde til menneskeheten. Og så har vi pave Frans, som skrev et eget brev til ungdom, var det i fjor eller forfjor, hvor han sier Kristus lever. Han er vårt håp, og på underfullt vis gir han oss ungdommelighet til vår verden. Og alt han berører blir nytt. Det blir ungt og fullt av liv. Det første jeg vil si til unge kristne er dette. Kristus lever, og han vil at du skal være levende. Han er i deg, han er med deg, og han gir deg aldri opp. Uansett hvor langt du har rotet deg bort, er han alltid der, den oppstandende. Så vår tro handler nettopp om et møte med Kristus, og dette møtet forvandler alt. Han sier han er veien, sannheten og livet. Så hvis vi vandrer med ham, både i gleder og sorger, så kan vi være trygge på at han tar oss til målet for vår eksistens. Han leder oss mot frelse gjennom en gradvis prosess hvor han gjør oss hellige. Det er ikke noe vi selv er verdige eller kan føle oss som, men det er Gud som gjør oss verdige til å bli ham lik og verdige til himmelriket. Mange som vokser opp, så har dere sikkert tenkt at ja, vi skal vokse i både kropp og i sinn. Vi tar vare på kroppen, vi trener, vi går på skole. Men det som er minst like viktig er at sjelen får vokse. Og det gjør vi ved å gi den næring og vekst. Og den næringen som gjør at sjelen vokser, eller kanskje vi kan kalle det drivkraften som gir oss kraft til å leve som kristne, det er det vi kaller for nåde. Hver gang vi fyller på tanken, så modnes vi i Guds kjærlighet og vennskap. Og den viktigste formidlingen av nåde, det vi kanskje kan kalle bensinstasjonene i kristenlivet, det er sakramentene. Så vi tror at det er helt konkrete ting vi kan gjøre som katolikker. Det er konkrete steder vi kan oppsøke. Vi kan også for eksempel gå til Bibelen. Det er konkrete ting som bringer oss inn i et vennskap med Gud og fyller på vår tro. Det er en smart mann som heter Chesterton som sammenligner troen med en nøkkel. Hvis vi tenker tilbake til de første kristne, så hadde ikke de kirkebygg. Det var heller ikke en stor organisasjon de kunne bli medlem av. Men det var mer en bevegelse av mennesker
som hadde fått et nytt perspektiv på livet, en ny retning, et nytt mål, og de så på det som en måte som å ha en nøkkel til himmelriket. Chesterton sier dette var en ganske unik nøkkel som kan låse opp den fengslede verden, som også gjør at vi kan slippe Kristi lys inn i våre liv. For det første så sier han at en nøkkel har en helt bestemt form. Hvis man aldri har sett en nøkkel eller lås før, så er det vanskelig å gjette på hva det er. Så vi må på en måte vite hva er det troen korresponderer til. Og da er det mange som spør hvorfor er det så komplisert? Kan ikke troen være litt enklere? Men nei, det er denne unike mønstret i nøkkelen som gjør at den faktisk fungerer. Det er de viktige detaljene i troen som gjør at vi kan låse opp alle de problemene vi har rotet oss borti. Og hvis du ber om en enklere nøkkel, så kan man jo like så godt ta et brekkjern og prøve å bryte seg inn. En annen ting er at nøkkelen må være av fast form. Det høres ut som det er det samme, men tenk deg om en nøkkel er laget av mykt materiale som endrer seg etter omgivelsene. Da vil den jo ikke lenger passe i den døren du ønsker å gå inn. Så derfor er det kirken har slått fast noen sannheter som man er nødt til å være enig i. Og disse forandrer seg ikke, de har vært fast gjennom tiden. Det kommer en egen video om trosbekjennelsen, som vi vil at dere skal ikke bare huske og kjenne til, men målet må være også å forstå hva de ulike linjene i trosbekjennelsen betyr for oss. Om vi klarer å fatte at Gud er blitt menneske for å la oss bli som ham, at han døde på korset for våre synder, at han fortsetter å ofre seg og gi seg selv til oss i Eukaristien på en helt intim måte, at han er den som gir oss liv, glede og mening, ja, da tror jeg vi klarer å begynne å verdsette kirken. Den som er instrument for Guds nåde, og som har kraft til å forvandle våre liv. Spørsmålet du bør stille deg er ikke bare om du vil fullføre enklest mulig for å få den festen og de gavene du ønsker deg, og så fortsette livet ditt som om ingenting har skjedd. Jeg håper du heller har lyst å benytte deg av denne muligheten til å virkelig sette deg inn i troen og kanskje finne ut hvem er Gud for deg. Erstatte noe av den skepsisen eller usikkerheten vi har med kunnskap. Bygge opp et vennskap med Gud, gode vaner med å be, gå i gudstjenesten. Og sånn at dere gjør en innsats for å bli kjent med andre katolikker. Jeg håper at du i kirken kan få en erfaring av Gud, og oppleve et fellesskap du ikke finner noe annet sted. Det er noen konfirmanter som pleier å få en slags eksamen, eller i hvert fall et spørsmål om å prøve å beskrive hvorfor de vil bli konfirmert. Og uavhengig av om din kateket har bedt deg om å gjøre det, så vil jeg oppfordre deg til å gjøre det. Gi deg selv den gaven og virkelig tenke gjennom hvorfor vil du bli konfirmert? Og det er kanskje etter at du har skrevet det første som faller deg inn. Jeg tror mange skriver 2-3 setninger, og så er det stopp. Men det er da det begynner å bli interessant når du må tenke deg om. Hva mer kan du si at kristenlivet handler om? Klarer du å skrive en hel side? Kanskje 2 sider? En ting er å svare på hva du tenker i dag, men det kan også være at ting modnes etter hvert, at du i løpet av året komme på flere ting. Og etter hvert vil du se at denne forberedelsen til konfirmasjonen, jo større innsats du legger i den, jo større blir opplevelsen på selve konfirmasjonsdagen. Og jeg tenker det også kan være en skattekiste som du kan ha glede av for resten av livet. Jo større verktøyskrin du har, jo større ulike situasjoner blir du i stand til å håndtere. Så målet for oss prester og kateketer er ikke å kjede deg til døden, men vi vil gi deg de beste mulighetene for et lykkelig liv. Så hvis du går inn i dette med en positiv innstilling, så tror jeg du får mye ut av det. Lykke til!